Neida, så ingen som kommer inn her. Ingen som kommer inn her. Fikk hun ikke mer? Måtte hun absolutt gå til de andre. Hun tror jeg skulle komme inn på rommet. 19. oktober 2010. I morgen er det 4 uker. Det begynte å være en del utfor kassen nå. Ja, hvor dumt at hun gikk. Brus, hvor dumt at hun gikk. Men dere er noe bra mett nå, hæ? Ikke bra mett nå. Ja, det dere vil det. Boys?